til alle som har møtt fram her i dag. Så hyggelig at så mange har tatt turen på en såkalt vårkonsert. Vi ikke helt utrolig med det vårværet ute, men vi håper det likevel at vi kan skape litt god stemning innendørs i dag. Ja, da skal jeg få være stedfortredende aspirantinstruktør i dag. Og det første som skal skje på denne konserten da, er at Mathilde og Even skal spille en sang som heter Lisa gikk til skolen sammen. Rekruttering i bygda her. Så det er vi veldig glad for.